alle sammen, og velkommen tilbake til en helt ny video. I dag så tenkte jeg å ha en sminkvideo, fordi det er tirsdag, og da pleier jeg som oftest å ha sminkvideoer. Og i dag så tenkte jeg å ha en litt mer sånn tutorial-type greie, fordi at da går jeg litt mer i dybden på hva jeg gjør, og ikke mer på hva jeg gjør på fritida. Dere skjønner hva jeg mener, at jeg snakker litt mer om hvorfor jeg gjør ting, og så videre. Så ja, jeg tenker at vi egentlig bare kan sette i gang. Da starter jeg med en fuktighetskrem, og jeg starter med min absolutt favoritt fuktighetskrem. Altså, jeg elsker den her. Den redda seriøst livet mitt. Jeg tror jeg har snakket om den før. Men det er i hvert fall Clinique sin Moisture Surge Extended Thirst Relief krem. Og det er en sånn dagkrem som er veldig lett på huden, og utrolig god, tørker kjempekjapt. Har du tørr hud, så anbefaler jeg virkelig den her. Jeg sverger den, og den har... Ja, nei, den redda livet mitt, faktisk. Den er så god. Jeg har i hvert fall veldig, veldig tørr hud, sånn. Jeg har fått det i det siste, så det er på en måte veldig greit å ha en fuktighetskrem som gir mye fukt, men som tørker fort inn, sånn at jeg kan ta den på før jeg sminker meg også, da. Liker dere lysene mine? Det er faktisk sånn lys i de, men de lyser tydeligvis ikke så innmari bra som jeg hadde håpet på, så det blir mer kuler som henger, og som har et bittelite lys inni seg, da. Så jeg skal bruke to primere, fordi den første er for porer og sånne type ting, bare for å jevne ut det og gjøre huden veldig glatt og klar for å sminke. Og den andre er mer for å holde sminke på plass og sånne ting. Så første jeg skal bruke er Makeup Forever sin Step 1 Skin Equalizer, og den her liker jeg bare å bruke på her og her, og så bare drar jeg det litt inn mot på en måte nesa. Og jeg bare bruker fingrene mine til å blende ut den. Så skal jeg bruke Nivea sin Aftershave Balm Sensitiv. I hvert fall, denne her er for menn, og grunnen til at jeg bruker den, for det første så har jeg tatt den over i en annen flaske, for jeg synes det er mer praktisk. Men grunnen til at jeg bruker den er fordi at for det første så gir den litt fukt, føler jeg. I tillegg så er den god til å holde på plass sminken. Den inneholder et eller annet som gjør at sminka holder seg på plass, da. Så den bare tar jeg på en måte i yttre delen av ansiktet. Ikke der jeg har allerede tatt den andre primeren. Så imens det her tørker, så går jeg og damper beautyblenderen min. Så i dag så tenkte jeg å bruke foundation, og da skal jeg bruke en fra Bourjois. Dette er deres Healthy Mix Foundation i fargen Vanille Clear. Jeg tar sånn cirka et punkt, bare på hånda mi. Og da har man veldig mange forskjellige valg om man vil bruke beautyblender, eller denne type kosten, eller en annen kost, eller hva som helst. Jeg liker i hvert fall å bruke denne kosten, og dette er Real Techniques sin Sculpting Brush, og jeg synes bare at foundation får en veldig fin dekkevne, og ja, nei, den bare gir maksimal dekkevne til foundation. Jeg starter å legge den i kinna, og så drar jeg den på en måte utover, fordi det er i kinna jeg er rødest, og det er derfor jeg legger den først der, fordi jeg vil på en måte dekke mest der. Og da blir det jo selvfølgelig mest produkt i kinna når man legger det i kinna, og sprer det andre utover da. Så jeg er bare sammen på andre siden, og det ser jeg på en måte at det blir mye jevnere og finere her enn det blir på den siden her. Og foundation, ja, den passer ikke helt perfekt liksom til halsen min. Det er rett og slett fordi at jeg er dritblekk, og jeg har ingen foundationer som passer helt perfekt, som jeg liker veldig godt. Så derfor tenker jeg at jeg bare bruker den her, og så får vi lysne opp litt her og sånn da, for å få det til å matche litt bedre. Sånn, da har jeg fortsatt litt foundation igjen på hånda, og det liker jeg på en måte bare å ha der, sånn at i tilfelle det er et eller annet som skjer, så kan jeg på en måte bare bruke det. Og nå bare bruker jeg beautyblenderen min, og hopper den rundt om i ansiktet, bare for å, ja, at foundation skal liksom smelte litt bedre inn i huden, og fjerne på en måte litt av det overfladiske, det som ligger på toppen. Overflødige, er det et ord? Sånn da har jeg gjort det, og hvis jeg da vil gå inn med mer foundation, så kan jeg på en måte gjøre det. Bare ta litt av det som er igjen på hånda mi, og bare ta med beautyblenderen min, og ta det akkurat der jeg ønsker det. Og det er det som er så greit med å ha igjen litt foundation, fordi da er du alltid sikker, liksom. Så skal jeg bruke en concealer. Dette her er MAC sin Pro Longwear Concealer i fargen NW15. Og den her bruker jeg under øynene mine, fordi jeg er litt sånn mørk rundt øya og sånn, så da liker jeg på en måte bare å lysne opp litt rundt der. Og da bruker jeg en sånn her type kost. Den er litt liten, men den er på en måte sånn rund og fin. Den er fra BH Cosmetics i den nummer 128. Og den liker jeg på en måte bare å påføre det med. Og jeg liker å påføre det i en slags trekantform. Men jeg er mørkest i hjørnet, så derfor så påfører jeg på en måte mest der, og så drar jeg det utover. Når man skal lysne med en concealer, så burde man på en måte påføre der man er mørkest, og ikke bare i en trekant under øyet, fordi det ser jeg at det er veldig mange som gjør, og heller på en måte tenke mer at du skal påføre i hjørnet der, for det er gjerne der du er mørkest, og bare lysne opp der da. Så bare tar jeg det her over på øyelokka også. Og jeg har fortsatt igjen litt concealer på hånda, i tilfelle det er et eller annet, og nå skal jeg bare blende det her litt ut med beautyblenderen min, fordi den der var mer for å påføre det med, og så skal jeg på en måte bare blende det ut sånn enkelt og greit med beautyblenderen nå. Og jeg er veldig forsiktig rundt øyeområdet, fordi øyeområdet er veldig, veldig sensitivt, og ja, nei, jeg bare er veldig forsiktig i hvert fall rett under. Presser ikke noe hardt, jeg gnir ikke, jeg bare
hopper opp på meg nesten. Så skal jeg bruke enda en concealer, og det her er Naked Skin fra Urban Decay, og min har jeg i fargen Fair Neutral. Og den liker jeg å bare bruke på haka og litt sånn på kjeven og sånn, fordi at for å lysne opp, og grunnen til at jeg bruker den her er bare fordi at foundationen min er litt for mørk, så da liker jeg å lysne opp litt ekstra. Og litt på nesa, bitt litt nedover nesa, på siden av nesa sånn, og amorbuen. Grunnen til at jeg ikke bruker MAC Pro Longwear er fordi at jeg synes at denne her er mye lettere og mye bedre å blende ut og sånn, og da liker jeg best å bruke Pro Longwear sånn under øynene og sånn på litt mindre områder, og så heller å bruke denne her der jeg mest skal lysne opp og litt sånne ting der. Og denne legger seg så fint og bare smelter seg kjempefint sammen på en måte med foundation, som dere kommer til å se nå. Så skal jeg bruke enda en concealer, og nå bruker jeg veldig mange concealer her, men det er fordi at nå skal jeg bruke det på sånne urenheter og sånn. Og da bruker jeg Fit Me fra Maybelline i fargen 10. Ja, jeg bare legger dem på urenheter og sånne type ting. Jeg har i panna, jeg har en der, jeg har en der. Ja, det var det. Altså, jeg har fått en del urenheter og sånn i det siste, og da bare tar jeg en concealer på det, og så er jeg ferdig med det. Og da bruker jeg en concealer som matcher hudfargen min og foundationen min, fordi at hvis jeg bruker en concealer som er lysere, som jeg på en måte bruker under øya og sånn, så blir det jo til at jeg lysner opp kvisa for eksempel, og da blir det jo det at den syntes mye mer, og det er jo ikke det vi ønsker når vi skal dekke den til, så derfor så bruker jeg da heller bare en som passer hudfargen min da. Nå skal jeg bake litt, og da skal jeg bruke Laura Mercier sitt Translucent Setting Powder. Det jeg da først liker å gjøre er at jeg tar beautyblenderen min, og så bare tar jeg og drar hvis et eller annet av concealeren har på en måte lagt seg litt i linjer. Og så ser jeg ned sånn her, sånn at liksom jeg får at det ikke legger seg tilbake i linjer. Og så tar jeg pudret mitt på beautyblender og tar ganske greit med det. Og så setter jeg det under øynene. Og jeg liker best å bare presse det inn. Ikke noe sånn baking og sånn, for det orker jeg ikke. Så bare bruker jeg baksiden av beautyblenderen, og så tar jeg litt på øyelokka. Fordi at jeg liker å gjøre det i stedet for å bruke en cheek primer. Fordi da blir det på en måte at, altså, denne her er jo mot at concealeren skal crease seg. Og da blir det jo til at cheeken og sånne type ting ikke creaser seg da også. Når det er gjort, så skal jeg bruke Anastasia sitt contour kit. Jeg har mitt i fargen light to medium. Og jeg skal bruke den fargen. Og aller først skal jeg bare bruke den fargen i midten, som er sånn gul på en sånn her type kost. Og det her er 125 fra BH Cosmetics. Og jeg bare legger den sånn akkurat her og sånn, bare for å få det litt lysere. Og alt det her neppet her og sånn, det gjør jeg bare fordi at foundationen min ikke matcher helt med halsen. Og jeg liker liksom ikke å dra ned foundationen på halsen, for da matcher jo ikke da heller. Så skal jeg bruke den fargen der, og da bruker jeg en sånn stor kost fra Real Techniques, og det er deres powder brush. Og da er jeg veldig forsiktig at jeg ikke rører bronzeren som er nede på der. Og den tar jeg bare rundt opp i ansiktet, sånn, for å sette foundation og sånn i ansiktet. Så skal jeg kontrere litt, og da bruker jeg en sånn her kost. Den er fra også BH Cosmetics, og det er nummer 126. Den er litt liten, litt stor, den er perfekt. Og den er også litt løs, så den er god til å konturere med. Og da bruker jeg den midterste fargen. Når man skal konturere, så på en måte bare legger man det veldig sånn. Jeg er ikke så litt mer god på det, så jeg, det er ikke sånn der, herregud, hør meg. Men jeg pleier i hvert fall bare å legge litt øverst her, sånn at det ikke blir sånn veldig sterkt der, og så. Ja, så jeg blender det på en måte i fra hårfestet, og blender det nedover da. Og jeg drar ikke sånn veldig langt nedover, jeg bare tar litt grann. Grunnen til at jeg bruker den fargen i midten er fordi den er litt kaldere enn de andre fargene, som dere kan se. Og da er det på en måte en skygge er jo kaldt, den er ikke varm, så. Og jeg tar veldig lite produkt på kosten, og så tar jeg heller og bygger det opp til en sterkere kontur med mer og mer produkt, sånn at jeg starter med lite og bygger opp med mer, sånn at det ikke blir, bam, masse, og så, ja. Så gjør jeg det samme på andre siden, og jeg bare blender i sirkelbevegelser nedover, og fokuserer det veldig her da, jeg blender ikke noe oppover og nedover og ut i hutta heita. I den linja der, hvis dere, det jeg liker å gjøre er å gjøre sånn. For da ser jeg det mye bedre hvor jeg vil ha produktet da. Så er jeg ferdig med skinn nå. Så skal jeg bruke en sånn hakost, det her er Real Techniques sin setting brush, og da skal jeg bruke den til å ta det og neskonturere, og da bare bruker jeg bittelitt av den samme fargen. Og bare tar det veldig lett, og da holder jeg så langt som mulig ytterst på kosten, gjerne på det svarte, og tar det kjempelett på en måte på nesa. For jeg vil ikke ha noen kjempesterk kontur, jeg vil på en måte bare ha bittelitt. Og jeg tar bittelite produkt, altså lite produkt er mer enn nok, og da er det bedre, som sagt, å bare bygge det oppover da.
sånn så bruker jeg bare en sånn her kost. Den fra en sånn kinesisk nettside, og det på en måte bare, altså, det bare en stor kost, rett og slett. Og da bruker jeg en blanding av de her to ytterste, og bruker veldig lite av hver, og så bare tar jeg og starter i hårfestet, og så blender jeg det nedover, og det for å bronze. Det bare for å ja, gjøre at jeg ikke ser kritthvit ut, og at det ser mye mer naturlig ut, fordi man jo gjerne ikke helt flat i hele ansiktet. Og den bruker jeg også bare litt sånn i skinnet, og den bruker jeg mye mer løst da, enn den konturfargen. Samme på andre siden. Nå skal jeg gå over til highlight, og da skal jeg bruke mitt favorittprodukt. Jeg elsker det her, og det så utrolig fint, og det har så mange fine farger, og du finner definitivt noe som du på en måte, en farge du liker da. Så det her Strobe of Genius Illuminating Palette fra NYX. Du har mest sannsynlig hørt om det her. Det veldig pigmentert, veldig fint, og har mange, mange, mange fine farger. Jeg tror jeg skal bruke en blanding av den og den og den, de to. Det bruker jeg bare på en sånn her kost. Den fra Sigma, og det her deres High Cheekbone Highlighter, eller F03. Og da bare blander jeg de sammen, og ja, legger det. Hvis det blir veldig intenst, så liker jeg på en måte bare å bruke en beauty blender og bare hoppe over, hoppe opp på den, på en måte. Sånn at det ikke blir sånn helt sånn pff. For jeg liker en pff, hallo, men jeg liker en, ikke en pff, hallo, på ett sted. Da liker jeg på en måte at den ser litt mer naturlig ut da. Så ja, jeg bare drar den oppover, og den legger jeg på en måte på skinnbeina bare for å si hei. Den gir bare veldig fin glød til huden, og bare, ja, nei, det bare sier jeg. Altså, det veldig forskjellig hvordan folk liker highlighteren sin. Jeg liker en puff, men ikke en så sterk puff. Jeg, altså, jeg liker en blanding. Så ja, nei, jeg bare tapper litt highlighter. Og noen liker ikke highlighter, noen liker bare bitt litt. Så det veldig forskjellig, men jeg liker bare å gjøre det sånn her. Nå skal jeg bruke bare den lysfargen, og den skal jeg bruke på tuppen av nesa, og der liker jeg en intens. Det ble veldig sterkt, og så bare bruker jeg restene og bare drar det lett nedover nesa. Da tar jeg bare litt på amorbuen, altså toppen av leppa. Jeg ikke så stor fan av blush, jeg litt sånn, jeg føler liksom ikke for blush hele tiden, så derfor så dropper jeg det i dag, og skal heller gå videre på øynskygget. I dag skal jeg bruke mitt Urban Decay Naked 3 palett, og det se på pakningen, altså det dritfint. Og selve fargene er så kjempefine. De har, det veldig mye rosa, det veldig sånn rosa farget, og jeg elsker det i hvert fall til mine grønne øyne. Det synes jeg kjempefint. Så de kostene jeg da skal bruke er disse, og det en del, men jeg liker å ha litt forskjellig. Dette her da Morphe sin M429, og det en veldig lett blendingkost som har veldig få hår, og da den veldig sånn fin å blende med. Og det her Maxine 224, det bare en veldig stor blendingkost. Så skal jeg bruke den her kosten, og det en litt mindre, men det på en måte en litt sånn, den ganske stor den også. Ja, den bare blender fint og plasserer fargen veldig fint, så det den fra Smashbox, så den fikk jeg med i et øyenskyggepalett, men ja, nei, altså, det en kost. Det finner garantert en like. Så bruker jeg Maxine 221, og det en bittelitt mindre og veldig presis øyenskyggekost. Det mye her som du ikke trenger, altså. Så bruker jeg den kosten som følger med i øyenskyggepalettet. Kosten jeg starter med Maxine 224, det den store blendingkosten, og da bruker jeg bare den lyse fargen her, det Limit, og den liker jeg å bruke den der, og den liker jeg bare å bruke i på en måte som en overgangsfarge. Jeg liker veldig godt å bruke en kjempe lys farge da, fordi det bedre å starte lyst og gå mørkere enn å starte mørkt og så måtte fikse opp i det, for det veldig vanskelig å fikse opp i det da. Så den bare legger jeg veldig løst på øyelokket og over globalen, og på en måte bare bruker det som en fin overgangsfarge. Det på en måte for at alt skal se mer sammenkoblet ut og sånne ting da, at det ikke skal være noe sånn bam! Øynskyggeblokket. Selv om jeg vil ha BM øynskyggeblokket, men jeg vil ha en veldig fin øynskygge, altså at det ser veldig sånn blendet og fint ut da. Hvis du ikke har noen øynskyggekoster, så anbefaler jeg virkelig å kjøpe deg en blendingkost. Denne her supergod. Da kommer du veldig langt da. Hvis du bare får lagt det her og så, ja, i stedet for at du kjøper deg en sånn typ her flatkost, fordi altså, du kan legge det på lokket, men det blir liksom ikke så fint, for da får du liksom bare øynskyggeblokk, jeg vil skjønne. Så skal jeg bruke den her fra Morphe, og den kjempetynn, den har kjempefå hår, altså jeg kunne nesten telt håret, det kunne jeg ikke, men den har veldig få hår. Så ja, da bruker jeg Nooner, som den fargen her, og det en litt mørkere, litt sånn grå, med litt sånn lilla undertoner i seg, den liker jeg på en måte bare bruke sånn
övre delen av alltså i globalen. Och jag liker inte att ta och dra det nedover mot vippna för då på något sätt lockar det ögat lite, men istället för så vill jag öppna ögat och brukar det då i globalen och fixerar det i globalen och helst uppover än nedover på något sätt. Hvis man ska gå någon väg. Den kosten här är inte sån oh my god den här trenger du liksom, men det är en kost som är grej att ha hvis du på något sätt vill gå lite vidare då. Sånn, da ser det på något sätt att jag bara mörka upp lite grann. Inte sån väldigt mycket, men bara ja, det blir lite mörkare på det ögat och lite mer som dybde på ögonskyggeluckan. Men desto längre man drar den mörka ögonskyggen mot vippna så blir det på något sätt att ögonen dina ser mer locka ut och du ser som du har mindre ögonlock då. Då ska jag bruka akkurat den samma färgen på den kosten här från MAC. Det alltså egentligen så vill jag på något sätt bara, hvis jag skulle anbefalla dere att köpa två koster så vill jag brukt de två från MAC, 224 och 221. 221 brukar jag nå. Nej, de är väl greja. Gå i små portioner på något sätt. Inte start med den mörkaste färgen du har och bruk massa av den. Heller bruk liksom en lysare färg och gå mörkare och mörkare och mörkare istället för som sagt då och på något sätt starta med mörken och gå därifrån. För det blir väldigt väldigt vanskligt att rätta upp som sagt. Och när du då ska bruka mörkare färger så bruk bitte lite och heller på något sätt jobb den mörkare till du kommer till det du vill ha för plötsligt så är det för mycket och det är vanskligt att fjärna också. Jag liker att gå lite fram och tillbaka med den här bara sån ibland bara för att få blända det lite samman. Men då har jag skapat övergångsfärgerna mina så då tror jag det är på tide med lite skimmer på locket och jag vet inte jag tror inte jag ska bruka den från Smashbox idag så den tror jag droppar. Men jag ska bruka den här från Urban Decay sitt alltså den som tillhörde det paletten här och då ska jag bruka en blandning av Dust och Buzz. Ja, jag tror jag ska bruka många av de två. Jag tror det kan bli ganska fint att bara packa det på locket. Och den tar jag på något sätt bara på locket. Jag drar inte den sån upp och mot brynet liksom. Jag bara håller den på locket då. Så går jag tillbaka med den kosten här och då lägger jag på något sätt på vippkanten nede för att koble samman uppe och nedre ögonskyggen. Nu ska jag bara bruka en väldigt precis liten kost och då brukar jag den mörkaste som heter Black Heart och det är nästan svart även den har lite sån lilla och lite sån glitter i sig och den var brukar jag sån helt närme vippebandet uppe. Ja, det ser på något sätt att den bara ser ut som jag har lite mer fyllig vipper och jag liker bruka det här istället för en eyeliner för det är lite svagare än en eyeliner men samtidigt så ger den en väldigt fin effekt då. Så är det också väldigt enkelt att bruka istället för att bruka en väldigt väldigt sån vansklig eyeliner då. Färdig med ögonsminken över på ögonbryn och då ska jag bara bruka Anastasia sin Deep Brow Pomade i färgen Soft Brown. Det här är lite för mörk för mig så jag liker att bruka den när jag har en lite mer sån full smink då att det är fullt täckande foundation och ögonskygga highlighter, det känner vad jag menar. Alltså som nå. Så då brukar jag bara en skråkost och det är bara att bruka vilken som helst skråkost, men jag liker att bruka den här från Ektools, alltså bruk vilken du vill, det är bara en kost som går nedover och är tynn. Jag bara zoomar in så att jag kan se det lite lättare. Men det jag liker att göra är att jag tar på något sätt jag startar under brynet och på halen och så bara lägger jag halen av brynet. Det här är alltså änden av brynet är halen. Akkurat här som med ögonskygga, jag startar med lite produkt och så hela bygger man upp med mer och mer. När man driver med bryn så måste man vara väldigt tålmodig för alltså det är vanskligt. Så går jag på något sätt över och gör det samma där, bara dannar den halen. Hur brukar lite och lite produkt och så fyller jag på något sätt in närmare och närmare mot här. Så bara lägger jag lite extra på halen. Alltså jag liker att ha den lite längre. Jag kommer ända närmare änden av brynet liksom. Här. Då brukar jag mindre och mindre produkt bara för att här ska jag ha lite mer dust och ja, inte så starkt som bak här då. Hur man gör brynen sina är också väldigt individuellt. Det är på något sätt du finner den måten du liker bäst att göra. Någon liker att inte bruka sån här brynsprodukter, någon liker något annat, men jag gör i alla fall på den här måten. Det är det gjort och husk att ögonbryn är systrar, inte tvillingar och de må inte vara pricklika för att ja, alltså gör de som cirka lika. Då är det klart för vipper och sån typ ting och då ska jag bruka vipper från eBay där de har här och det då gör är att jag har vippen här. Har jag sagt som en. Och så klipper jag mitt på. Ja, det jag gör är att jag klipper igen. Då klipper jag såna små delar på något så jag tar och täller 1 2 3. Sen så då har jag på något klippt av sån jag har två såna små vipper. Det ser ja, det ser lite vitt. Det här är ett supergott tips till de som på något sätt nettopp har startat eller vill starta med vipper men inte hela raden för det kan vara lite vanskligt att sätta på. Så därför så är det grejt att på något sätt bara ta det här och då brukar jag ett vippelim från House of Lashes
Og jeg tar på, før jeg tar på mascara, så tar jeg på vipper, og jeg bare lar det her tørke til det litt sånn, litt mer sånn klissete da, og litt mer sånn klebrig, at det på en måte ikke sånn, ja, litt mer sånn klissete. Så jeg venter til det tørker litt grann, sånn at det er enklere å sette de på, og jeg setter bare på ytterst. Da er det på tide å sette de på, så da er det bare å ha en stødig hånd, jeg holder fingeren min oppå der, cirka. På det ene øyet, og det ser mye bedre ut når jeg har på mascara og sånn, fordi det gir på en måte bare litt grann til mascara, men ikke sånn der bam, hei. Så. Egentlig greit, og da bare bruker jeg en mascara. Det her er Urban Decay sin Perversion mascara. Jeg vet ikke helt hva jeg synes om den. Det er bra liksom, men det er ikke sånn der holy shit liksom, men ja, den er god, og det jeg liker i hvert fall med den er at den har gitt meg lengre vipper sånn til vanlig, og på en måte har styrket vippene mine og sånne ting da. Så da ser dere på en måte bare at ytterst så blir det en liten sånn ekstra greie da. Det er selvfølgelig valgfritt. Alt med sminke er jo valgfritt. Gjør hva du vil liksom, men det er på en måte bare, nå viser jeg dere hvordan jeg liker å gjøre ting da. Så tar jeg litt mascara på nedre vipper, og det er det veldig forskjellige hva folk liker å gjøre. Jeg tar bittelitt sånn ytterst, og si meg ferdig med det liksom, men altså, ja, gjør hva du vil. Da skal jeg gå for lepper, og der liker jeg å bruke noe litt naturlig, og jeg er veldig glad i sånn nude, brun og så videre, så da skal jeg bruke Jeffree Star sin Celebrity Skin, min absolutt favoritt liquid lipstick sånn frem til nå. Jeg synes den her er kjempefin og utrolig god å påføre, og bare sitter veldig fint og er nydelig farge. Så da tar jeg bare en Q-tips og tar litt spytt på den, og så tar jeg og tar bort litt av foundationen på leppene mine, for da ser jeg litt mer hvor leppene mine faktisk er da. Sånn, så skal jeg påføre den her, og da bare tar jeg den ut. Det er jo litt sånn selvforklart egentlig. Ja. Så skal jeg bruke NYX sin Dewy Finish Long Lasting Setting Spray, og den bare bruker jeg for at sminken skal smelte seg inn i huden. Så det var da den sminkelooken her. Jeg håper at dere likte videoen, og at dere kanskje lærte, jeg vet ikke om dere lærte noe, men at dere i hvert fall likte videoen. Så ja, husk å gi den en tommel opp og abonner på kanalen min om du ikke allerede gjør det. Så snakkes vi senere. Ha det bra!